everyone, welcome to a new video. Today we are visiting Crown Rijala with my friend. Martin, could you present yourself? Yeah, I'm Martin. I am a freelance journalist. I am waiting on my studies here in Trondheim for film science, and today I will take you to the Crown Rijala that you see behind here. We are in the Archbishop God here in Trondheim. So follow. So the reasoning for the Crown Jewels being stored here in Trondheim is because ever since 1814 that it was decided that Trondheim and Nidarosdomen was the place of the coronation of the future king and queens. So here you see every single king from 1800 till 1130 and so on, from Middle Age to the Civil War period, the High Middle Ages, until it goes all the way till the day today. So let's explore the exhibition. And here we have King Magnus VI, which dedicated much of his reign to make laws for the country. Here we are in the exhibition How We Built Rome. This is Stinus Fredriksson posing with his sculpture St. Olaf in 1952. Following on, we have Gunnar Kvam, who was one of the most efficient sculptors in Nidaros, which traveling died of in a young age because of alcoholism. And this is the bishop based on Diderot. And it said that these three people that he had a disagreement with. So, and here we have the sculptor, the prophet Asku, following with the sculpture himself, Diderot, with a plaster version of a sculpture. It was sadly not approved. Moving on, we have. This is called, and this sculpture is called Patient, and it's located in the Western Passage. Here we see the removal of the spire in 1899. Following on, we have the workshop of Nidarosdomen, and following here, we have the inside of the choir of Nidaros. Ingen vet egentlig hvordan Nidarosdomen så ut når den sto ferdig i omkring år 1300. For gjennom hele middelalderen skjer det ting med kirka. Den brenner mange ganger, og på 1700-tallet er den mer eller mindre en ruin. Helt til 1842. En nasjonal vind blåser da over landet, og det blir viktig å fremheve alle nasjonale stoltheter. Nidarosdomen var et symbol på Norge, og den skulle gjenreises. Arkitekt Heinrich Schirmer, med erfaring fra det kongelige slottet i Kristiania, får det ærefulle oppdraget med å utrede restaureringen. Han lager planer og budsjetter som han presenterer for Stortinget, som etter litt overtalelse gir han klarsignal til å sette i gang. Og Schirmer går hardt til verks. Mye blir revet og gjenoppbygd. Men komiteen som vurderer arbeidet, er ikke fornøyd med det som har blitt gjort. Og Schirmer fjernes fra stillingen. Christian Christi utnevnes som ny domkirkearkitekt. Han går i gang med restaureringen og er hovedansvarlig for hvordan koret, oktogonen, tverrskipet og de nedre delene av vestskipet blir gjenoppbygd. 18 år etter oppstarten presenterer Christi planer for hvordan han vil utforme vestfronten. Men dessverre, ingen liker planene, for ingen er enige om hvordan vestfronten opprinnelig hadde sett ut. Og Christi dør før planene er godkjent.
En åpen arkitektkonkurranse utlyses, og landets fremste arkitekter konkurrerer om det ærfulle oppdraget. Vinneren blir den knapt 25 år gamle arkitekten Olaf Nordhagen. Olaf går umiddelbart i gang med å bearbeide vinnerforslaget og finne nye løsninger. 5 år senere er jobben gjort, og Olaf Nordhagen presenterer sin løsning. Han møter voldsom motstand. Dette er historikeren Fredrik Makodi Lund. Han karakteriserer Nordhagens forslag som lodden Hallingdalsgotikk. Makodi Lund har sitt eget forslag til hvordan vestfronten burde se ut, som han synes er mye bedre. Det er basert på et ganske avansert, skjult prinsipp, som han mener å ha oppdaget. Både politikere og arkitekter lar seg overbevise, og Makodi Lund hyllet som et geni. Mens striden pågår, stopper restaureringsarbeidet nesten helt opp. Og Nordhagen er dypt fortvilet. Men så, i 1922, blir teorien om det skjulte prinsipp dømt som uvitenskapelig av en internasjonal fagkomité. Olaf Nordhagen går seirende ut av den årelange striden med Makodi Lund. Men ikke lenge etterpå dør han brått av hjernesvulst, bare 42 år gammel. En ny arkitektkonkurranse blir utlyst, og landets fremste arkitekter konkurrerer igjen om det ærefulle oppdraget. Juryen utpeker enstemmig arkitekt Helge Thies som vinner. Hans forslag bygger videre på Nordhagens med 2 vesttårn. I tillegg foreslår han å bygge om Kristis sentraltårn og fjerne det høye spiret. Bortsett fra et lite avbrekk under andre verdenskrig, da Helge Thies må rømme til Sverige for å unngå å bli drept av nazistene, så går arbeidet med restaureringen jevnt og trutt fremover. Og i 1949 godkjenner Stortinget den endelige utformingen av vesttårnene. 20 år senere står vesttårnene ferdig. Helge Thies hviler ikke på laurbærene. Han går straks i gang med å planlegge det nye sentraltårnet. Dessverre har han nå blitt en gammel mann, og han dør få år senere. I 1983 kommer den siste statuen på plass, 50 år etter at den første nye statuen ble satt opp i 1933. I 2001 fullføres det siste hvelvet i Nordtårnet, og gjenoppbyggingen erklæres avsluttet etter 132 år sammenhengende arbeid. Ingen vet hvor mye gjenoppbyggingen av Nidarosdomen har kostet, eller hvor mange årsverk som er brukt. Men hvert år blir katedralen besøkt av hundretusenvis av mennesker fra hele verden, som lar seg imponere og berøre.
what do you think about the museum? I think it's rather nice. For starters, it's like for this whole roundabout trip to both Nidarosdomen, the Middle Age Museum, and the Crown Regalia, it only costs like 12 euros. So that's great. And also, if you saw the 5-minute video in Norwegian that you just showed us, it pretty much explains the whole context and the history of Nidarosdomen, which is pretty great. So overall, I really recommend taking this opportunity if you are in Trondheim. Thank you for your opinion. If you reach that point of the video, thank you very much for watching and see you in the next video.